så lenge jeg har god helse som jeg nå, så skal jeg holde på. Fint trim på den gammel mann. Ja, og du råker. Ja, du vet det er jo vår nå som man må begynne å ordne litt. Jeg skal si at skal vi ta oss en time på sekken? Ja, det kan vi godt gjøre. At du ikke står så breit med stillingen, med fotene. At du har jobbet mer med hofta. I det du jobber, du bruker hofta og skuldra mer, skyver ut. Alba ned. Jo da, det er sønn som er trener og pådriver for pappa. Og grunnlaget, det legges hjem i det gamle fjøset. Det var først som 55-åring pappa Frans fikk interesse for karate. Og som 12 år senere resulterte i første grad av sort belte som den eldste i landet. Men en del av styrketreningen foregår utendørs og i tung, våt snø. Og med vekter nesten like gamle som han selv. Den begynte Svein og dem i 81 på Hildernes bakeri. Og jeg var jo så der nede, så tenkte jeg det var mye rare bevegelser. Jeg boksa selv først i 7 år. Så tenkte jeg selv at i verden det var mye rart der. Men siden det ikke var bokseklubbet, så tenkte jeg at jeg liker kampsport. Så sa jeg til Svein, jeg har også lyst til å begynne med det der. Ja, sa han, du kan jo gi deg med da. Bare opplyse om at vi har fått en sortbelting til i klubben. Ok, og ønsker pappa til å komme frem. Us. Vær så god. Us. Og nå er det da kommet, nå er det svarte. Og det er jeg fantastisk glad for. Og, men det ligger mye arbeid å streve bak det. Kjør! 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 Det er kanskje litt rart at liksom han er faren min, og jeg skal stå og rope og hylle til han og piske han fremover. Kom igjen, kom igjen! Ikke sånn og ikke sånn, ikke sånn. Men han har taklet det veldig bra, og jeg synes det er veldig skøy. Ikke det litt sadistisk det her å gyve løs på far sin i sånn sport? Jo, kanskje litt rarne, men det er liksom karaten vi driver, den typen Kyokushinkai som stiller knallharde krav både på kondisjon og styrke. Så skal han gradere seg opp til sort innen denne greien, så er det ikke noe snarvel. Så det er det som må til. Svein var veldig streng mot meg, og det skulle læres ordentlig. Og de sa gutta med tarne på trening, Svein, du er så nøye med far, du er så streng mot han. Ja, han skal lære det ordentlig. Ikke nok med at Vadsø Karateklubb har eldstemann i landet med sort belte. De har også foreløpig yngstemann. Nei, han er kvikk. Han er helt i vinde. Men han tok belte etter det. Ja, han var sent ute. Men du vet han skulle klare det. Ja, han er i så god form. Auda, nei, det er ikke til å unngå at det skjer et lite uheld. Og ei skada tå er da ingen hindring for en hardhaus på 67. Og så var det klart for høydepunktet.